Vårt neste innslag er fra Spekulumfestivalen 92. Vi skal nå få se skulpturen Color Space. I want to take some shots up here. Amazing, isn't that nice? It was a wide angle, didn't it? Very wide. Thank you.
Knarren da. Hvor langt kommer du egentlig for 120 kroner i våre dager? Hos bruktbilutleie på Grannesletta får du leiebil i et helt døgn for kun kroner 120, inklusiv 50 km fri kjørelengde. Ring oss på telefon 65 51 76. Enten du trenger personbil, stasjonsvogn, varebil eller pickup. Bruktbilutleie på Grannesletta har åpent til klokken 22. Ring oss telefon 65 51 76. 65 51 76. Vigo elektronikk i Øvre Strandgade 79 fører datautstyr, instrumenter, oscilloskoper, komponenter og båtutstyr som ekkolodd, VHF, båtradio og navigasjonsutstyr. Elektroniske byggesett med videre. Stikk innom Vigo AS i Øvre Strandgade 79, telefon 52 83 65. Nå får vi i ruta ETVs eget filmmagasin med programleder Arild Helgeland. Og etter dette vil vi få se mer fra Spekulumfestivalen 92.